Hei, det er Jonny fra Bigfoot Car Detailing Center, avdeling Grimstad. Her tilbyr vi alltid fra en enkel vask, håndvask selvfølgelig, til enkle poleringer og mer avanserte poleringer, og helt opp til detailing-nivå. Detailing dreier seg om mer nøye både rengjøring og videre, kanskje polering av små detaljer i bilen. Som dere har sett tidligere her, så har vi tatt ut setet av bilen til nybiltester og gjort det grundig rent og renset skinnet virkelig, virkelig nøye. Mange andre ting man kan benytte seg av innenfor detailing er jo interiørmessig, eksteriørmessig. En midtkonsol som er skrapet, kan vi polere opp igjen, og alt begrenses etter kundens eget ønske, egentlig. I bilpleiebransjen er det mange useriøse aktører. Dersom du vil vite at du har valgt en seriøs aktør, ser du etter dette skiltet her. Akkurat nå har vi en vinterpakketilbud på 1495 kroner. Ved SUV så blir det 450 ekstra. Det vi gjør med bilen i dag er at vi vasker den, så å si, klinisk ren. Først skummer vi ned bilen og gjør den ordentlig ren før vi bruker asfaltfjerner og svevestøvfjerner. Og til slutt så legger vi over en hardvoks på bilen din, som gjør at den går vinteren klar i møte, kan du si. Viktigheten med å holde med en sånn pakke er gjerne å ha en ren bil, den ruster ikke. Enkelt og greit. Bilen er mye lettere å holde ren når man har en slik behandling på bilen. Så anbefales på det sterkeste.